Hei, jeg heter Nina, dette er mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. I denne veldig korte filmen i dag, så skal jeg vise deg hvordan du syr en knapphempe. Altså, hvordan du for hånd lager en sånn liten løkke av sytråd med masse knuter rundt, sånn at du kan bruke den til å feste rundt en knapp. Hvorfor skal du gjøre dette? Det skal du gjøre i de tilfellene hvor stoffdelene dine skal ligge inntil hverandre og holdes på plass. Altså ikke overlappe sånn som for eksempel på en skjorte-knappestolpe, men hvor stoffdelene skal ligge inntil hverandre og holdes sånn. Det kan en ofte også ha i bluser, linninger, ja, hva som helst. Men da er det ikke vanskelig å gjøre det, og jeg anbefaler egentlig at du tar deg et sånt lite stoffstykke, og gjør en liten test. For det kan være greit å ha gjort dette før du skal gjøre det på plagget du skal gjøre det på. Alle delene er stabilisert. Der hvor jeg styrer på knappen, bruker jeg alltid stabilisering på innsiden, og der inne i kroken, nå er hele denne stabilisert, men i hvert fall der inne i kroken, hvor du skal feste denne hempen, der må du ha stabilisering. Da skal jeg vise deg hvordan du gjør det. Når du trenger en knappehempe, så er det jo fordi at du har mønsterdeler som ikke skal overlappe. Da kunne du lage knapphull, men de skal ligge inntil hverandre, kant i kant. Det kan være i linninger, i bluser, i jakker, i det aller meste hvor du har altså to mønsterdeler, hvor delene skal ligge inntil hverandre og ikke overlappe. Da trenger du altså muligheten til å feste knappen i det andre stoffet ved hjelp av en hempe som går rundt. Det er jo mange måter å gjøre det på. Hvis du for eksempel hadde delt stoffet ditt her og lagt til sømmen, så kunne du sydd inn for eksempel strikk eller snor eller andre ting. Men jeg skal vise deg hvordan du syr en knappehempe. Og tradisjonelt sett da, så bruker du en sterk tråd, og du kan bruke knapphullstråd eller en veldig tjukk tråd. Og jeg fant faktisk i trådskuffen min, eller boksen, at jeg hadde denne silketråden fra Gutermann, som er det man tradisjonelt sett syr knapphull og hemper med. Så det vi skal gjøre, det er at vi skal lage oss en løkke her med tråd, og så skal vi etterpå sy masse knuter tett i tett, for å få den til å bli kompakt og fin. Vi må teste denne løkken, sånn at den passer rundt knappen. Og da kan det være greit å ha et eller annet å måle den rundt, en blyant, eller en saks, eller en kulepenn, eller hva som helst. Hvis du har la oss si en linning som er ferdig sydd. Da er alle kantene her lukket, og da kommer du ikke inn. Da begynner du bare rett inn på siden her. I enden av tråden min som er ganske lang, der har jeg en knute. Men hvis du har uferdige deler, sånn at de er åpen, da kan du begynne inni, sånn at du får skjult trådknuten din inni arbeidet. Men det er ikke noe problem om den ligger på baksiden her ellers. Så det vi skal gjøre, vi skal gå rundt 3 ganger. Eller jeg liker å ta 3 ganger da. Noen bruker bare 2. Så jeg regner sånn cirka hvor jeg skal ha den der. Så skal vi ut igjen her. Og det er viktig at vi ikke snurrer noe på trådene. De må være helt parallelle hele veien. Så må jeg se hvor stor jeg trenger den. Ja, jeg tror noe sånt. Jeg kan ta den litt mindre. Hvis jeg prøver noe med blyanten min. Sånn. Den er grei.
Så går jeg gjennom her nå 2 ganger til. Går inn i det, på samme sted, og ut oppe. Prøver å balansere de nå. Og så en siste gang. Sånn, nå det litt viktig at disse 3 løkkene like store. Nå har vi laget, eller 2 løkker hvis det det du vil. Nå skal vi knyte oss rundt her med det som vi vanligvis kaller kanskje knapphullsting eller teppeknuter. Du kan ta de fra innsiden, du kan ta de fra utsiden, det spiller ingen rolle, men du må gjøre det på samme måte rundt hele. Så jeg liker å ha litt kontroll på den der, så stikker jeg rett og slett bare gjennom og opp her. Jeg stikker rett og slett i den løkken. Så holder jeg godt på disse mens jeg strammer til. Og så gjør jeg det samme en gang til. Opp der. Stramme til. Der ser den kommer opp inn i løkken der. Det gjør jeg rundt hele. Sånn, stramme til. Så etter en liten stund her, så kan du holde i løkken, og så kan du skyve disse litt innover, hvis du synes at de blir litt løse, så får du en jevnere kant. Sånn. Når du kommer til enden, så må du liksom stramme det litt inn til stoffet. Sånn. Da tenker jeg det at jeg har fått til sånn. Litt vanskelig når du kommer til enden, for da har ikke du så mye å holde i. Sånn. Stramme til. Da har jeg sydd denne. Da liker jeg å ta et lite sting i stoffet. Nå har vi jo festet strengt tatt med knuter hele veien. Hvis du ikke kan åpne opp og ta en knute på innsiden, så tar du sånt lite sting nedi her et par ganger. Og bare klipper av. Ikke klipper med en gang. Jeg pleier å stikke den inn. Og hvis dette en linning eller noe som jeg ikke får åpne, så stikker jeg den ut et annet sted. Her kanskje. Sånn.
Og så strammer jeg litt grann og klipper, fordi da, når jeg strekker ut stoff igjen, så forsvinner den inn. Så tester vi at denne går rundt knappen vår. Det gjør den akkurat helt perfekt. Har du vært med meg i hele filmen? Jeg håper du synes den var interessant. Jeg håper at du har lyst til å abonnere her på YouTube. Trykk på abonner-knappen og på den lille bjellen, så får du varsel neste gang jeg legger ut en ny film. Vi ses!